først har trollet. En fantastisk bok som gjør deg veldig klok på alt om nisser, tusser og troll. Jeg som niste små med røde luer på, så sprang og lekte sist en på en boll. Og et bilde av en tre med trollestav og mange nisser, tusser og troll. Og hvis alt er sant i boken som jeg fant, så finnes det nisser, tusser og troll. Mange troll kan ha 3-4 hoder, ja, i boken står det noen kan ha 12. Ja, men er det rart, men de er sol, det er klart at det finnes nisser, tusser og troll. Risen er så diger og så svær, han synes lett på 1000 meters hold. Bare nesa, han kan veie mange tonn, spør alle nisser, tusser og troll. Kom og hør på meg, skal jeg fortelle deg hva jeg har sett Bestefarskatoll. En fantastisk bok som gjør deg veldig klok på alt om nisser, tusser.